Du sitter og glor, ja. Det der er meg, altså. Men uansett, hjertelig velkommen alle sammen til en liten vlogg på kanalen min, for det her er nemlig slutten. Så kompisen min Vegard, eller Valle, har da en DJI Mavic som jeg fikk lov til å låne han til å ta og dra ut i dag og teste. Så det begynte å bøtte regn her i stedet nå, men nå har det klaret opp. Nå er det ganske fint vær ut, så derfor skal jeg skynde meg ut nå og filme dronen. Hvis det begynner å regne igjen, så skal jeg skynde meg å ta den igjen, og så skal jeg bare dra igjen. Jeg skal ikke ta og fly en dron her i regnvær, ass. Det skal jeg ikke. Så akkurat nå så er jeg på vei til plassen hvor jeg skal ta og skyte opp droner. Det er at med bokstavene. Jeg tror jeg kan få utrolig fete shots av å sende opp droner der. Og da har jeg fått tilkoblet dronen og fangdronen. Så da er det egentlig bare ready to go, så jeg bare... Så det å dra ut og kjøre drone var rett og slett helt fantastisk. Det var utrolig morsomt, men det videoen her handler dessverre ikke om dronen her. For det har seg nemlig sånn at jeg har en nyhet å fortelle alle dere. Og hvordan folk kommer til å reagere på det, jeg er veldig spent på, men jeg tror i alle fall det kommer til å bli en positiv tilbakemelding på det. På en måte dette er noe som jeg har hatt lyst å gjøre utrolig lenge, men nå som jeg har flyttet alene, har det kommet en stor mulighet for å endelig kunne gjøre det. Så YouTube-kanalen min, den handler da om gaming. Det er stort sett bare gaming som foregår på kanalen min, men nå begynner det å daffe av. For dere som ikke vet det, så har jeg trent på treningssenter cirka et år nå, og nå som jeg har flyttet alene, så har jeg begynt å trene på treningssenter som er i nærheten her. Og trening er noe som ikke jeg har inkludert i kanalen her. Jeg har også spilt fotball i 10 år, cirka, og har heller nesten ingen fotballrelaterte innhold på kanalen heller, unntatt noen små videoer som er av FIFA. Så det som kommer til å skje, er at jeg kommer til å personalisere kanalen min mye bedre. Dere skal få lov til å få muligheten til å bli kjent med meg, og jeg gleder meg utrolig masse. Dere skal ikke lenger få lov til å se på at jeg sitter og spiller, selvfølgelig sånne videoer om det, men det kommer til å komme videoer som omhandler meg, hvem jeg egentlig er, hva det er jeg gjør på fritida, hva det jeg liker, hva det jeg ikke liker, og så videre og så videre. Så min plan fremover da, hvis jeg får det til, er å i hvert fall ha en vlogg i uka. Det har jeg sagt før, men jeg skal prøve nå å få det til. Om jeg gjør noe skikkelig spennende, så skal jeg nå ta og vlogge det. Jeg skal blant annet til Tobias og Vegard i den uka som kommer nå, på torsdagen. Det kommer til å forhåpentligvis prøve å vlogge. Og ellers så kommer det til å komme en tag, eller whatsoever, kanskje noe sånn, noen andre greier da, som jeg da lager, som jeg ikke sitter og game, så å si. Ellers så kommer det til å komme ut litt gaming-videoer. Ellers, for det skal fortsatt være en gaming-kanal, men jeg skal åpne kanalen min, sånn at dere blir kjent med meg. Det blir en personlig kanal, sånn at dere kan sitte og kjøpe gaming, og på meg, og på vlogs, og på masse innhold. Så jeg håper virkelig dere forstår det. Jeg er egentlig utrolig dårlig til å forklare ting, merker jeg nå. Men jeg satt der for veldig stor pris på om dere ønsker å gi dere en sjanse. Dette er noe som jeg har lyst til å gjøre utrolig lenge, og blir ikke populær i starten, så skal jeg bedre meg gjøre det populært. Så da håper jeg du likte videoen. Hvis du gjorde det, så ta og husk å legge en tommel opp, gjerne, og legge en kommentar. Så får du ta opp ned på kanalen min, eller så får du følge meg på sosiale medier. Så snakkes vi selvfølgelig snart. Ok? Ha det.